tillitsbasert ledelse jo helt avgjørende for å få til gode resultater, sånn jeg ser det. Fordi at det jo ikke ledelse i seg selv som skaper de resultatene. De skapes i det enkelte møte. For oss da, som jobber i en bydel og en kommune, så skapes jo de resultatene i møte mellom den enkelte medarbeider og den som mottar tjenester. God ledelse handler om å ha tillit til medarbeiderne. Det handler om å ansette folk som enda dyktigere enn en selv, og få team til å fungere godt sammen. Og som i resten av samfunnet, hvor vi har et høyt tillitsnivå, så blir det best når vi har et høyt tillitsnivå også i virksomhetene. Gjennom at man får mer ut av hver enkelt medarbeider, som blir mer motivert, mer ansvarliggjort, og gjennom å redusere tidstyver, unødvendig rapportering, alt det som ikke handler om å jobbe mot kunden eller brukeren, men mot organisasjonen. Gjennom tillitsledelse så frigjør du ressurser og bruker hele mennesker mye mer og bedre, tettere på oppgavene som skal løses, mindre hierarkisk, mindre svinn, slik at produktiviteten øker. Jeg får tillit hver dag. Min sjef er kommunal- og moderniseringsminister Jan Tore Sanner, og han bedriver tillitsbasert ledelse i sitt departement. Og vi er ute og, som i dag og holder foredrag eller tar beslutninger om ulike saker, følger opp departementets arbeid på ulike områder og jobber veldig godt som et team og har ansvar for veldig mye, så det hadde ikke kunnet fungere så godt hvis ikke det var en tillitsbasert ledelse der. Så det er nesten vanskelig å tenke på egenopplevde situasjoner, for det er en del av min arbeidshverdag å bli vist tillit. Min instituttleder vet ikke at jeg er her i dag og har ikke noe problem med det. Vi jobber mye med lederrollen. Hva ligger i lederrollen? Hvordan skal du utøve en felles lederrolle? Det er jo slik at man skal prøve å bygge en kulturorganisasjon, så kan det ikke være slik at Mette gjør noe, Trude gjør noe, alle gjør på sin måte. Du må ha en felles utøvelse av lederrollen. Vi jobber mye med å ha et lederskap som ikke er så veldig opptatt av å kontrollere og legge føringer, men mer lytte til medarbeiderne og stimulere der resultatene skapes, og hos de som vet faktisk hva som må gjøres. Og det er en viss utfordring når man har en stor byråkratisk organisasjon, at man ikke klarer å lytte til de som faktisk vet svarene. Dess mer tillit du har i en organisasjon, dess mer tillit du har i et samfunn, dess mindre rigid trenger du å lage regelverk og kontrollmekanismer, fordi det blir mye mer grad av selvkontroll, og det er mye mer effektivt, særlig i en verden hvor omstilling og endring skjer såpass ofte og så hurtig. Derfor er tillit en viktig kapital i et samfunn. Og vi har et godt utgangspunkt, det må vi bruke.